Hallo! Vi er i gang! Det da! Kan ikke så faktisk? Jo! Ok, hvor må vi stå her? Du må stå lenger henne. Du må se hvor jeg skal ikke. Ok, vi skal alle. Ja. 1, 2, 3. Du var på for å se den. Oh yeah! Woho! Det var gøy. Jeg klarte det nå.